Setter i gang kort her, Egersund. Vi spiller seg ut, men den farlig, og der kommer skåringen! Og selvfølgelig, Saran! Kan det bli en mulighet, skal Egersund slå tilbake. Banker den langt, langt over Adrian Bergersen. Spiller de meget fin fotball her, gjestene, Bergersen. Så går på skudd av, finner, og så sitter den! Og det Sivert Strangstad som utligner for Egersund, og for en scoring det der er! Det er... Ja, nydelig touch fra Stålesen, og her da Bergersen! Og så en retur, og der! Her han nære på, det Sivert Strangstad igjen som er... Farlig fremme på en litt ekkel retur. Å komme på den ballen her. Åh, det en kjempesjanse! Men de slipper med skrekken, Lyn. Og så får han den med seg, Nilsen. Og her da, titter opp, og så... Bommer Hellum! Hender opp hos Hellum igjen. Venstre beinet! Der treffer han bedre. Der treffer han langt bedre enn... Ny innsvinger, og der da! Han får ikke komme til avslutning heller. Åh, så går den like utenfor. For en mulighet det der er. Spiller det seg fint fri på venstre siden her. Nilsen titter opp 45 nok en gang her da, Olsen. Og så er det Hellum igjen som kommer til en avslutningsmulighet. Strangstad får den igjen. Ender opp som en fin ball ut til Stålesen, og så! Det nære på! Inn fra Breistøl. Åh, der da! Sitter det på returen! Og det Hellum som får revansjen sin!